Da vi la ut vår første YouTube-video for over 3 år siden, da var vi skikkelig nervøse. Oh, yeah. Det føltes veldig ubehagelig ut å skulle legge ut en video av seg selv på det store, vide, skumle internett. Det skulle hva vi gjorde? Ja. Vi tok et hvitt laken og hang opp bak et vindu. Så presset vi oss selv inn mellom vinduet for å få lys. Og lakene som vi tenkte, det her var en fin bakgrunn. Som det da kanskje ikke helt var. Og der satt vi, klemt inni, og så skulle vi lage vår første YouTube-video. Vi hadde jo ingen penger å investere i hjertet hjemme, men vi hadde en brann fra Gud i vår hjerte og et kall fra Gud. Så vi brukte en gammel mobiltelefon. Vi hadde ikke penger til å kjøpe videoredigeringsprogram, så vi lastet ned gratis et. Og så redigerte vi videoen rett på telefon og lastet den rett opp til YouTube. Det var det vi klarte. Ja. Det var det vi fikk til. Ja, og tenkte at det her er det kanskje ikke så mange som kommer til å se. Nei. Vi håpet kanskje... Kanskje 40 stykk, hvis vi er heldige. Det er hvis maks 40 stykk og ser en video, så er det ganske mye, tenkte vi da. Tenkte vi. Så la vi den ut på kvelden, vi våkna neste morgen, og da hadde den blitt sett av 40 stykker allerede. På en natt. Og vi tenkte, hjelp! Hva har vi gjort nå? Tenk om vi blir gjenkjent av fremmede på butikken! Ja. Dette er skummelt. Ja. Nå har vi slippet kontrollen over oss selv, og vi suser rundt på det skumle store internett. Jeg synes det var ubehagelig å tenke på at alle skulle se meg, og har jeg sagt noe feil? Mm. Hvordan hører jeg ut, hvordan ser jeg ut? Og det må også sies at før denne her tida her så brukte Oddo og sosiale medier veldig, veldig lite. Mm. Vi var ikke noe aktive på sosiale medier, vi la ikke ut bilder av oss selv eller delte sånn, se her nå gjør vi det, se her nå gjør vi det. Vi var egentlig veldig glad i bare å snakke en til en. Ja. Eller to til to. Og det er vi egentlig fortsatt. Ja. Vi liker veldig godt de nære, personlige, dype samtalen som vi kan ha med et annet par eller med en annen person. Det å være litt få, og så heller gå dypere. Mm. Det er jo mer sånn vår personlighet, og det som føles komfortabelt for oss. Ja. Men så er det noe med hva er Guds tanker, og hva er hans kall, og hva er hans planer for vårt liv. Ja, for vi hadde jo oppdaget det her, at mye bønn og mye snakke med Gud, at Gud la på våre hjerter at vi skulle starte hjertet hjemme, og at dette var det her vi skulle egentlig gjøre. Vi fikk noen profetiske ord også, av folk som ba for oss, og folk som snakket inn i livet vårt. Noen sa at drømmene deres er alt for små, og dere må drømme mye større. Vi var med og arrangerte ekteskapsvikene, som vi bare arrangerte. Så kom det et par fra USA som hun viste oss, og allerede første gangen de møtte oss, så sa de til oss, men... Dette kan også dere gjøre. Dere kan undervise dette her. Og vi tenkte, hæ, vi kan ikke undervise dette her. Men de så noe i oss og heia oss frem. Så var det mer ting som skjedde. Jeg fikk blant annet en drøm en natt som jeg opplevde var fra Gud. Jeg hadde spurt Gud om å gi meg drømme om natta. Og jeg fikk en drøm om at Odd og jeg var ute i hagen og gravde ned en stor, fantastisk skatt. Og vi var så fornøyde med at vi gravde den ned. Når jeg våkna dagen etter, så følte jeg at dette var ikke en vanlig drøm. At det føltes som en litt spesiell drøm. Og det føltes som den drømmen jeg hadde bedt Gud om å gi meg. Så jeg begynte å skrive den ned. Mens jeg skrev ned drømmen, så kom jeg jo plutselig på den lignelsen som Jesus forteller. Det er jo ikke gravende skatten, ja. Det er jo ikke gravende skatten. Og jeg følte jeg ble så truffet. Og vi har også en veldig god mentor i England, som vi også pratet med masse av denne tida, som sa at hvis dere nå ikke går på det Gud kaller dere til og blir mer synlig, så gjemmer dere dere egentlig. Og det blir litt sånn alvorlig for oss. Vi kan jo ikke ha dette her fantastiske livet med Gud og hverandre, og Gud har gitt oss så mange åpenbaringer. Og hvis han sier, nå er det tid å begynne å dele det til andre, og vi sier nei, så er vi jo ikke lydig. Nei, sant. Vi hadde jo egentlig en veldig drøm og en tanke om at vi har lyst til å inspirere og spre ikke bare den hvem vi er og hva vi gjør, men hvem Jesus i oss er. For vi tror at Jesus tar bolig i oss. Og sånn som det står i Kolosserbrevet, at Kristus i oss, håp om herligheten, at vi skal gjenkjenne Kristus i hverandre. Ikke oss selv, for at i meg selv så kan jeg ikke så mye. Men når Jesus blir formet i meg, og at jeg kan få lov til å dele Jesus med andre mennesker, da plutselig kan vi gjenkjenne hverandre etter Kristus-metoden, den himmelske metoden. Og da kan det bli spennende, og det er det vi ønsker å formidle. Ikke at vi gjør så mye bra, men at Kristus i oss fører oss til å gjøre mye bra, og da kan vi dele inspirasjon med andre. Så vi ønsker egentlig ikke å bli gjenkjent på gata, men vi ønsker at Jesus skal bli gjenkjent, at han skal bli kjent. Men har du blitt gjenkjent på gata?
Det har vel skjedd et par ganger faktisk. Og det var ikke så skummelt sånn som vi frykta. Det jo veldig koselig. Så hvis dere møter oss og kjenner oss igjen, så det lov til å si hei. Men det jo ikke derfor vi gjør det her. Vi gjør ikke dette for å bli kjent, men vi har så lyst til at Jesus skal bli kjent. Og at vi kan få lov å dele videre noe av det som han har gitt til oss da. Det noe med at alt vi har vi fått fra Gud. Alle gode gaver kommer ovenfra, det kommer fra Gud. Og så kaller også Gud oss til å gå ut. Han kaller oss til å kjenne han, men også gjøre han kjent. Mm. Og litt derfor så gjør vi dette her da. Selv om det er litt ubehagelig å massepublisere seg selv. Ja, det ubehagelig. Men så må vi si at i vår spede begynnelse mellom et laken og et vindu, med 40 stykker som hadde sett videoen vår dagen etter, og nå har vi faktisk kommet opp i over 150.000 views på våre videoer, og vi har over 1370 abonnenter som, av dere som ser på oss og følger oss, og kjempetakknemlig for det. Og det begynner å bli, ja, ikke normalt å sitte og, sånn og filme, men vi begynner å bli vant med det, og gjør kanskje noen framskritt, og kanskje vi ikke gjør det så veldig bra i forhold til profesjonalitet, men vi begynner å bli komfortable med det, og synes det bra, for vi har et hjerte, og vi vet at det noe vi kan formidle. Vi en helt vanlig kvinne og mann, som gift, vi har 3 barn, vi helt vanlige, samtidig så har vi en veldig stor og uvanlig Gud. Og det han som gjør dette her, og det han som virker det også. Paulus sier at jeg vil ikke skryte av noe i meg selv, men jeg vil skryte av Jesus i meg. Vi vet at ekteskapet vårt hadde aldri vært det her uten Jesus. Familien vår har aldri vært det den uten Jesus. Og det jo derfor vi har lyst til å formidle til andre også. Sett Guds rike først, så får du alt det andre i tillegg. Så hva med deg? Har Gud kalt deg til å gjøre noe som du synes var ubehagelig? Noe som du har synes har vært utenfor din komfortzone? Del gjerne med oss. Skriv et lite innlegg i kommentarfeltet, så får vi høre om flere som har gjort noe for Gud som de synes har vært litt unormalt eller utenfor komfortzonen. Bibelen jo full av historier av menn og kvinner som Gud brukte, som ikke var kanskje de naturlige lederne man ville ha valgt i det menneskelige, men som var de som Gud valgte ut. Så vi har lyst at vi kan oppmuntre deg, og så kan du skrive en kommentar og oppmuntre oss, og så la oss dele vitnesbyrd med hverandre, og la oss gi Gud æren. Abonner gjerne på vår kanal, og så ses vi i neste video. Gud velsigne deg og din familie.